Ja. Går fra I kvöld, det som kjenner jeg meg. Jeg vil ikke bare gjøre innslag og tog og avtog, lukka som lengst enn jeg gjør det, nå må jeg bare gjøre det. Nei, jeg vil kjenne av meg at jeg har noe. Og jeg la vi anvekre I natt, og la hugsa at her at være støvfastur og grundfastur I trunne. Hva det for noe. Tog at løyta man på det, nå har vi løyta og funnet fram, altså, 6, 8, 9, 20 stikker som heves I årene å være grunnfestor, støvor og rautfestor og oppbygdor og sånne, I trunne, ja. Og Paulus tar det hadde vært en rundfer så stegga av der så sier var det Timotheus som sier lett om færre atter og grunnfestas møgnhøytene, styrkja der, ja. Og til noe som jeg har finnet å røyna til at livet et kristenliv som var I flatest, grunt, men tilsynelatende øyelig andaligt. De som minnast med for 20-25 år siden midt I 50-årene, de kunne si at ja, det var en annan sjurur. Ja, det var det. Og det ikke en sjurur som langest etter å være atter. Selv om det så godt ut utan nå, så hei ikke nok av styrke og støvfeste og grundfeste a standa av, således at ta I røyntar tog kom, så miste jeg flåje og fell. Ta. Men det som så har lært, så gjerne, særlig så gjerne 2003, det det her at seta meg vel inn I læruna, doktrinene, og tid som jeg har lyst til meg til det var hørst mange innsløy I togene om det som jeg overkallet I godslæro. Nå har vi kallet det doktrino. Doktrina, det kventkins ord, doktrin, det er mest læra, godslæra. Og da du kjenner rødt og lærerne, særlig om hver god at han en tro øynd, og hver Jesus hver han alt rødt og bibelske lærerne om han. Og du kjenner frelsolærerne, bibelsk og rett. Og du kjenner lærerne om andan og alt det her, og lærerne om enda tøyene. Du får alle disse lærerne på plass, så kviller du bedre. Du stender mer tryggur og støvur, du ikke avvitande. Og det ikke så skjelkande som at høyra og suttja til at ja, lærere som man har lurt etter og kanskje være under for at det kommer fram at har vita ikke om Jesus skaptur eller om han avgjør. Konfronterar vi to spurningen, så svære, jeg vet ikke. Tar vita ikke hvor Jesus og nemlig inne slukka leirar snujast falslærer og falslærarar, tror at ja, men øydra vera vætjen. Hvordan kan du vera vætjen til du avvitande? Du ber om å være filter ved falslærer. Og til her, og I alt mulig kommer inn at Jesus døg andalige, og at det ikke var fullgjort av krossen, men han måtte kåla ned I helvete, brenne her og dodge andalige og endurføast. Satanisk falslæra. Og ta gjerst du lukka som til at det var ikke fullgjort av krossen, men at han måtte pøynast I helvete I øysene. Det gjør det han ikke.
Det eneste som sier skriftene om hva han gjør det i middelen som krossar deg og som opprøysten til at han vittnar for i anden som var i værhalde, for at Petrus brev tro i. Og så videre, og så videre, og så videre. Og øysten til kjennet her, det er så øyla nærliggende, alt at være at heva hette her for i eia, og ikke færre skøyver fra tog at frelsan av nøye vi trygg utan gjerningar. Halda til purasta grøyt. Tog at i kristenløyven, som kristen, så kan du ikke bare avnokta gjerningar og halda til lykka mykje hvordan du lever. Tog det det jo ikke. Særlig at du ikke stender i som babsalærerne åsas, så veist du til at hvis du lever og synda liv regulert, lever usynd, så dørst du. Og du fettler fra, og du må så endurnyttjast. Men det er alt anga mening hvis du tror at læreren her at hevet du en veri frelstur. Og det er det som babsaner spyrja. Was there ever a time that you truly believed and truly repented? Fanns nekrande ein tog her som du verlig av sånn troe og av sånn vendi ja, så er du frelstur. Det ikke spurningeren. Det setter det på plass at du øyne for blåst livande og øyne for komst inn av veien. Spurningeren til øyne hver tog hver stendur to i det. Hvordan våre vi ter nu? Kjenner du ut at Jesus bor ut der? Så som Paulus spyr Korintmenn, og i siste kapittel så er Korint. Kjenner du ikke at Jesus Kristus bor ut i kun? Hvordan vi ter? Og hvordan du troarliv? Du livande i det? Det spurningeren. Og til her og det har blivit nærliggende at man hever et rett fundament under trunne. Og som vi sier, begynner vi at du setter det inn i ter rødt og sånn og bibelsko doktrinenar. Ikke hva nu okkara møgnhet lærer og hva okkara grunnleggere sier, hva Luther skriver i sønnen sånn ekkur bindun som du kan hava og fylla tver hitler her. Hva sier Luther? Hva lærte jeg nu av prestaskolan eller av babsaskolan i England og alt dette forskjellige? Nei, hva lærer Bibelen? Ikke bare i utvalgte støven som passet her, har du funnet det av hver den bibelske læreren om hetta og hetta og hetta og hetta. Ut fra rødt og Bibelen vel av merkja. Ben Chaim, Gamla testamenten, og Textus Receptus, Nya testamenten. Tøyt og samla i en reformasjonsbibel. Og tungomal i enda tøyeren som engst, og tøyt år for år setning til førest. Stender du her? Eller lærer du til at Jesus døg andalige, og enda at han var livande gjørdur i andan? Sagt du, og du kanskje avnokter hans likamlig opprørsning, så er du enda syndedøgnen. Du at opprørsningen en likamlig opprørsning. Det en nødgjøn konsistense. Likamlig for nyer, men det ryser opp, 4:15 kallar det et andligt likam, men det øysene fysisk, til at kroppen vil durdagjørt og røster opp. Og til han som ryser opp, det et andligt likam, men det kan eta, og ganger kjøkken vekker, samtidig som vi er norske vi, akkurat likam verer av samme slæge som Jesu likam. Det var vi ikke god der, det var et omgantøy. Men han akkurat fyrste fødte, og i tann forstand at han den fyrste, loja deian i en fysisk likam og ble røster opp at og i tog likam, og til likam ble livande gjørst, for i omgant jeg dødde atter. Tog han akkurat fyrste fødte. Og den føingen her merker bæra og omfattar bæra hans veking atter til lus. Hans likam døy, hans ande døy omgant høy.
Og så la meg også skøyde på til at God føddes angantøy. God kom. God evig. God andre personer utrøyndene Jesus Kristus en evig personer. Han kom. Heilig anden tog han himne. Gjør han til så og kørte han inn i Mauluvi av Mario. Og han kom så fram i holdet. Menneskesoneren føddest. Soner Guds kom, og God kom. Soner Guds god. Han er andre personer og tro i øyntene. At hava alle sitt hingene og hava terspa det og ramsa det, hava finnes det på plass, så kan det være at lærerne, øysen tar du vorst at du stender og sannar lærer, og du virkjenner handan, og virkjenner handan som ikke en fast lærere, men en rattan lærere, men så kan du si, jeg har onkra måneder vi handan, men allukal virkjenner hæsar som sannar lærere. Jeg virkjenner negvar baptista lærere som sannar, og virkjenner også negvar pinsa lærere som sannar. Men jeg kan også påpeke at det er fullt av fastlæreren ut i bavenleiren. Og det underlige er at tar som er virkjenner som sannar ut i hesen bavenleiren, lurst i nøvlange etterdømmen, så kunne det godt nevne just han personen og i hesen baven imenske leiren som void sanner, og tar kunne vimela just han og i båda retningar. Det for mer en vittnesbord om hikk, tar vi da bare av at hinn sannur. Lykka som jeg visste av, tar jeg begynner at lusta, hatt en sannur. Jeg miste alt og litt av Kenneth E. Hagen, Kenneth Copeland og alt det patje her. Alle tar avleggere. Jeg vil ikke ha vitt her, folkeslag at gjerra. Sier mer om Jesus døg i andalige. Halda det til. Så halda det døgsen til, eller sier mer så trykker det døgsen til at han var deir i helvete, at han tar gjørdes til en demon i helvete. Så som Kenneth Hagen er vel lært. Nei, jeg vet for Kenneth Copeland. Jeg vet ikke om hver jeg akkurat lærer at det er. Men jeg har bare trekt meg fra Atlas nær. Det er ikke her vi har sagt at jeg har trekt meg fra Guds kraft og fra pinsa-kraftene og Guds undergjørende kraft. Det øyer ikke mer patenter på. Det får vi fra Jesus. Og det bor i hans åre, og det får vi fra hans anda, fra Guds anda som en sjåkon. Halleluja. Jeg har kjøpt meg en nødja mikrofon. Det er røde. Så er det snilt. Jeg stinner så stikk opp under hva er det OSBC. Jeg kører det i telefonene, og så er mikrofonen aktiv på en av veien. Så har vi faktisk tver mikrofoner. Hvis jeg gjør et intervju, eller en samrøve, så høres det i bavene. Og det tror jeg lest til at jeg kan genge rundt, få meg mer kaffe, eller hva du vil, og ljau er lukka godt og lukka vel. Jeg har også en sånn mikrofon vi løytningen, men ljau var omkant godt ut i. Jeg halte at det skulle være nek bedre. Jeg hadde for det kostet etter måned om år. Og 4 Korint 16, 13. 4 Korint 16, 13. 4 Korint 16, 13 stendur. Paulus anminner Korintmenn så løys, vætje, stande faster ui trunne, ikke ui trygg. Og det er ikke bare til at tryggva, kuita seg etter at tryggva, ui trunne merker alt det som vi som kristen tryggva.
Det vil si at det høyden av alle lærerne som apostlene og Guds år annars, og alt Jesus og apostlene, Nya testamentet og gamla, alt lærer oss om God, om Jesus, om frelsene og evenløygan, av forteping, av et liv og allting. Det standa fastur i trunne, til den tryggven. Og da du har lært det, det er først ikke å lære noen skola nærkastane. Det kan du lære det selv om vi har lest på. God vil give deg sin bok. Ja, hun finnes nå i den bokhandelen hos her. Vætje stande fastur i trunne, bygg vi tikkum som menn, være sterskjer. Stersk til ikke at for litt av vekter sort. Det å være sterkur i herranen. Standa fastur i trunne. Kolossebrev i 8:23. Kolossebrev i 8:23. Fra 21. Eller fra 20. Og hevande byrt fri, og jøgnen blau av krossi hans herra, vi hånden at gjør öll ting sått vi se, vi hånden sier hvert hei veri seg ting a gjør, eller ting i himne, og tikkun som var øyna for fremmandgjørdir, og futjendar og tykkara sinne vi vondun verskun, hever han til nu endursjøvna, og lika med kjøts hansara og jøgnen deia. For jeg seta tikkun fram høylajar og eulastlijar og euatfinnelijar og eksjøn hansara, at det er ikke han treit. Du treiten hun stendig sånn her, tid halda fram, og i trunne, grundfester og støvuer, og ikke vera flotter borstur fra vevn gleibåskaparins. Lønnen stendur her, videre kattlar, han har byrt fri, vi blau av krosset hans her, og gjør det sått vi god, og vi som var fremmandgjørte vi futjenskapet og økra sinne vi vant og verskun, og lika med kjøtsanser og jøkken deia, for jeg setter dere fram høyleier, eulastlier og euatfinnelier, eksjøn hansere. Det vil si, det er folk som er kommet inn, og han skriver til møgnjøtene, det er folk som er kommet inn i Kristus. Men det kommer standa fire gode høyleier, eulastlier og euatfinnelier, tar halda fram og i trunne. Grundfester, det vil si at planta vid djupun rautun grunn og standa fast, og støvuver standa fast, støvuver, og ikke være flotte borstur, sagt du? Du kan være flotte borstur. Hva hender hvis du er flotte borstur? Så kommer du ikke standa for gode høylaver og eulastligur og euatfinneligur. Du kommer standa vannhøylaver, lasteligur og atfinneligur. Og jeg skjønner hans her. Tøy det viktig at du grunnfestor og støver, og ikke være flotter borstur fra vevn gledebåskaperins. Så du, skal det være flotter borstur fra vevn gledebåskaperins, så har du steg her først. Det vil si at du har gledebåskapen og sett under vevn av gledebåskapen. Du er trygg, og her stender du. Men så vil du flotter borstur, du vikast borstur. Hva hender så? Så misser du alt. Så fettler du fra, og til at du ikke måst, tog det viktig at du vil grunnfester og lære deg standa støvut, støvfastur og så videre. Gjerninger Apostlene 15. Gjerninger Apostlene 15, 41, og han fører jøkken Syrio og Silisio, og støvefeste kyrkjenar. Her han vært, han prætika her og stående seg kyrkjenar, og så ferdar atter, så ferdar jøkken Syrio, alt Syrieland, og Silisio, og støvefeste kyrkjenar. Vært han gjort, men var det ikke frelst, var det ikke døpt, og altså, skulle ikke nok genga, Pjøls Paulus at her, var det så farlig? Ja, det var farlig. Det måtte støvfestast, grunnfestast, og verjast og haltast standande.
Ikke falla. Ikke vikast borstur. Sars du tepper til å vikast borstur? Hva hender hvis du vikast borstur? Og et eller annet tøle det. Og en eller annen lærere, eller akkur som ligger tatt opp av kristendom, men falskt, og du får ta fylgja du, og først du det av. Eller du først du synd, og livet regulert du synd. Hva hender så? Ja, Peter avværer, tar som fer ut at du er valkasar som svøyne, og fer atter til de gamle syndene, er livet som du levde og æren, at enden, ta søytene enden vil være ikke dem enn byrjanen, og det er vært dem bedre ikke kjent ved rettvises. Det er bedre at han kan være kommet til trygg, til at vi til at fer atter til de gamle og vreka, og du vet, missa sina støv, missa sina trygg, loja skipbrott av trunner, som vi også får lese, så missa der alt. Og Peter sier, det er vært bedre at han kan ha kjent ved rettvises. Det er å si, da hadde du kjent han. Og kjente du han, så hadde du ikke han. Og den veveren er å være kommet inn av veien. Til å være byrjaver, men ikke av gynja enda. Vi må genga veien et enda. At han kan babsa likva for det at det ikke er nøyut. Eller at det kan ikke annet enn henta. God vil varvøyta det. Ja, han vil varvøyta det. Men det er ikke utan tun vilja at være varvøyter. Vil du tølast og søker å være tøltur, så er du tøltur. Og flyter du det bort fra hvem gledebåskapen, så at du ikke langer trørst av gledebåskapen. Men du gjør det før, så du litt skipbrott av trunne, så du fallen fra. Gjerninger Apostlene 16:5. Og således var kyrkjene grunnfester i trunne og øktes ut hele dagliga. Det var grunnfester i trunne, ikke i trygg. At det her, hevde trygg, ja, trygg, ja. Jeg må få lyst til at noen gav en talere, styrkja meg i trunne, så at du følte lukkast oppskuma igjen og begeistra igjen. Jeg kjenner til hattasleie av trygg. Skraltømt. Så er du, bygger du deg opp, laver du oppbygd rett, og kjenner alt, og stender her, så er det mer sånn her stutt og støvot, det er mer trygt. Du stender bare. Men så blir du, eller god kalla det om man gjør hatta og hatta, og er du dagliga biande og dagliga søker Herren, brukar tøy i bøn, og leser tunna daglig 8 søyer om morgenen, og i Bibelene, som du øyre gjerra, og så videre. Og Herren knapt lett hela til den om et eller annet, så hever du kraftene. Du hever iveskott. Alt annet lykka forstås når jeg synder av rønslo, erfaring, som vi sier. Og du er føre for at utføre det her, som Herren bider. Og det kan også være særlige gjerninger. Jeg ber for folk. Og som jeg finner at det finner røyna, det er jo ikke alltid, altså onker til ivast, og onker til vet man ikke, til man vil be for onker, det blir ikke grød på en av det, men så er det også til, boja. Lett Herren slipper fra meg, og blir du bare vi og be, onker du gjør opp, men jeg har hvordan opplevd til bøgnløs at Herren har sendt meg for å be for Jesus, og det hender bare bøgn av veien, altså det kom vent og det ble grøtt, da. Men det er ikke haksta endamal ved øtlun. Men det er det hvis du er en typisk pinse, så er det lykka som heter her, at du søker begeistring. Og fortell meg akkurat godt bra ord, oppleva nekka? Ja, jeg vil oppleva at jeg ble grunnfester, støver og sterskor, sånn at og skjei, faktisk nu 8 år har vi bare, eller har vi som møtast, bare helt i 8 møte i måneden, og til vi er ikke nok, ondalt nok.
Og det bara vi har færa djupt inn i Guds års lærer og disse tingene, og vita det, og ikke lurt til hver som helst, men gøyma at oppbyggja seg sjálvan, Judas tåsar om at oppbyggja seg av sina mest høyla og trygg, va? Var det lukka som det aller høylaste her, og ikke leta, hvis man høyrer nek annars, slett ikke lurt etter du. Lukka, og hatt det som tid, nei, ja, God har lært meg at her. God tøk meg jøkna da skolan her, og jeg vet at her, jeg vil ikke vite hva det, vil ikke engang vite hva det sier. God løyde meg jøkna her, og sette jeg tingene på plass. Jeg får ikke forstyrre at det er så. Til jeg standa støv, til en parster av til jeg standa støvur. Jeg var støv fastur. Men det sånn at du får lese negv i Bibelen, og det lykkes som hender av seg selv, at ankra lærer som du vokste opp vi innenfor lutherske kyrkjene og heimersjøen og andre ting, bare simpelt altså, du sørst det så klart, jeg tror jeg sånn her i 20 år, at det slett ikke sann ut. At det så dondrande for kjert, alt dette tvattelig om sakramenter, hva du skrell vi sånn. Det finnes det ikke mot sakramenter. Ikke øyne et øynast øyne, og jeg har aldri funnest. Og prester, undan til dem. Angen er prester. Vi tar alle sammen vende om, skreia seg klovnaklein av seg, blekka det i skrell, og letta seg i blå predkomen. Hirar, det er egentlig hva det er. Så er det til Guds år som til øyne hver tog er hakste myndeløyge. Avgjøre myndeløyge og i øynen og etlån. At være en kristen nøytestamentlig tryggvande frelstur, til å være en bibeltryggvande, til en som bygger sine lærer og sine doktriner av Guds år. Så er det en sannur. Som vi sier, hender til at ting lukkar som løsast opp og bare lukkar som de tåler ikke til tryggje fra Guds års tryggsbolare. Alt bare perler av og det som så stender etter, det er bare hjemme, det taler Guds ord om, og Guds ord kallar det sålesnær og ikke sålesnær. Guds ord talar om forskrifter, og i 4 Korint 11 og 23. Og herren spår en forskrift. Og hver skulle døypast, ja, men det er de som høyre og takker imot det. Og det er ikke en frelsande handling, det er at han har til frelst, at de gjør det. Hvor gjør det da? Jeg kan lære Guds ord om det. Jo, det er en vittnesbord, faktisk, en tøkk. Det er, ja, la meg sitere det rett, og bruker rett ord om det. Det er Peter. Ja. 4 Peter 3:21. Hin lukka mynd vi kvært enn ta daubur øysene nu frelser okkon. Men det skal du skilja rett. Daubur frelser ikke. Tog at, så stendur klambrun, ikke borstutøkken av euronske kjøtsins, og det som er klambrun her er ikke lagt at rett. Det er ikke en forklaring til det. At det stendur klambrun, tog at teksten er sånn der oppbygdur, at setningen er så klart innskåten, tog kvarmande klampur. Ikke borstutøkken av euronske kjøtsins, det vil si at daubur er ikke borstutøkken av euronske kjøtsins, men hva er dauburen? Men attur svære av eine gauare samvisko motveis gode. Dauburen er attur svære av. Det vil si at det døyper meg. Det er en røyn samviska, en gau samviska som sværer attur til Guds. Attur svære av eine gauare samvisko motveis gode, vi, det vil si at vi bruker av, eller 4, men jeg skriver vi er en sånn tekne, vi opprørsen Jesus Krist. Det vil si av til at Jesus løy og døye var griven og røys opp atter. Og jeg har ikke rønt kraften av til, det vil si at jeg er lodtigen i frelsene.
så døyper jeg meg, og det er bare attersvære av hverjon, av en gavare sammensko. Tog at nu er samenskan gav, nu er den røyn. Hvordan kan det være bliven hvordan kan det være bliven til annet av tog at vaskaver? Ja, men tog døperen fyrir teg som vaska, ikke i vattnet, men i Jesu dyra bæra blåe. Hever du bæra vatten og vatten, men ikke Jesu blå, og bæra sakramenter, men og at du lyder av sakramenten, ikke av Golgata krossarverk, så er det falskt. Og så er det ikke kraft, og er det ikke kraft, ut og hjemme, så er det falskt. Skapa det ikke det som du nevner, så nytter det ikke. Men kjenner du kraften av det? Jeg må også vittne til at så jeg tok støv ved min rette døp, min døp at jeg ble frelster, til å si at jeg ble døpt av en strand i Burra Beach i Hetland i 1995, juli måned 1995. Og så jeg begynte et hjertet til å stande vidt til tanndøpen, så har vi opplevd til at jeg liksom svøyper av en kraft og ting som ville forstyrre med liksom religiøse andar fra Falkakirken i Øtlandtøy, som evigt og alltid blekka i utlever egen av meg, og Jack en slør, sa ikke, og jeg visste om det var så eller så, det var, jeg vet ikke, bæge. Men kyrkjan lærer, det var kyrkjan lært, så han Luther i 500 år, eller Augustin og bla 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 og alt det her. Det er noe som alt la spole av meg. Grunnen til at jeg halte jeg var Luther, jeg har en mynd av den her av veggen, og jeg har hukket etter en film om han en 40 ferier, og lyser Anders bøker om han sånn, og jeg begge til Luther, til hva han var i jøgnen, og hva for personer han var. Og essensen av hva han fann, og hva han kom atter til tjattnene, at det er nøye vi trygg av Jesus Kristus fullgjørt av Golgata-versk, og ikke annet, og gjerningar jo frukt, ikke en treid, gjerningar geng ikke undan til okkara frelso, tar fyllt ikke 18 år, og du får løn for du er 18 år. Det er en frukt, det er en fylgje av, til jeg vet Guds bøten, til Guds liv, nå bor i okken, og Gud videre livande grøyner av trænen, og bæra frukt, vi kunne ikke annet. Og så er det. Halleluja. Rom 16:25. Rom 16:25. Men honom som mentur grundfesta tikkun, samsværande mine gledebåskapet, og prætiganene av Jesus Kristi, etter oppenberingen av løndardommen, som var helt en løndur siden veralden byrjaie. Honom som mentur grundfesta tikkun. Mentur særst du, han mentur og han vil til, men du måst vilja til, og du måst fære i jøkken skolan, du måst leta god skola til, og du måst visa ahua, du måst heva ahua. Og kjenner du til at ditt hjerte er bare fullt i bøklun og hørenklumpun, og så måst du også bodja det og be god bleidgjera ditt hjerte og teka det, løya det. Men du måst daglig heva vilja til at leta god skola det. Leta god skola det. Løya det og grunnfesta det og alt det her. Det som vi snakker om i kveld, da. 17. Korint 8:21. 17. Korint 8:21. Men han og grunnfester okkon, vi tikkon og Jesus, eller og Kristumanje, og hever salva okkon god. Han og grunnfester okkon, vi tikkon, og Kristi. Grunnfester, han vil, han mentor til det,
og han gjør det. Men du måst komme til Guds ord, annakort lese det selv, hvor det er lurt etter, eller færre møte her som det høyrest, og være på rett, og du kan ikke takke mot i ødlån. Du måste vara kritisk och ha söjlerna framme och hatta samsvarar och vara kritisk hatta samsvarar vi hatta. Och Guds ord, jag tar som det för, men Guds ord nämnde det en trutja för i Nya testamentet, att inte vara siftur här och här av kvarjon doktrin och vinte. Doktrin och vinte. Og så typisk har man slik folk sier, kommer han nu? Vikskiftsmøte vi honom, han må jeg for å høre at han er en så god bådskap. At det. Han hever ein så god bådskap, altså han hever sin egna bådskap, og den bådskapen damer meg så vel. Altså, ødles i årene her avdukket til at du har en kjøttlig klotte, og du vil kittlast, du damer er kittlast, du damer hans bådskap til at han sier meg alt det som det var ikke det, ikke bøye meg med, ikke konfrontere meg, ikke rette seg til meg, nei. Hatt også det som jeg opplevde at jeg føler iver du vet, av til at jeg opplevde det at Gud sjalvor tog meg til søyes og tykte meg til, flamte meg av og verlig. Og jeg glemte aldri, og i trutjar viker var jeg under Guds tyktande hånd. Han tykte meg og rettløyte meg. Det svøy ordentlig av hans vrøy, som en skjeltande pape. Så tykte lukket som flamte meg av. Sette meg på plass. Såløsene skal du ikke være, såløsene skal du være. Hva er det for noe du hukser? Kjente jeg lukket som Guds ande sier vi med, ja? Og jeg ble pura forskrekt av snir. Men så til endan så lykkes han latte det, og ta blei vi lykkes til, hette er jo jøkken tverla trutjaferir. Ekstremt harsht vi kvart, men det er mer et gagne. Og så igjen til gjørdes det i årene her livande og i Hebreabraun 12. Det hadde ångående sagt meg nekka åren, og legg merke til at ta i det første for henne, har jeg vært frelster i minst 20 år. Altså, vet at jeg er frelster, men alt var bare like som skum og fløte, og akkurat som lever er godt. Så du, jeg vil egentlig langest etter, og vil jeg lukke som vise deg her, at det er noe, det er vant i oss her. Det er vant i oss her. Så du, et hvert hus må bygges vel og ha rett fundament. Jeg var i Amerika til å vite at jeg var gifter med Lisho Carol Høygård. Hun døde av kreft i desember 21. Jeg var i mai, juni, juli og i 21, og bønt åren, 2 måneder åren, så har jeg vært en sånn melder vinter her, og har jeg blåst i jøkken Chattanooga, Tennessee, og man så hver vinter var ferdig, og huset var bare javnere ved hjørnet, og hun korte rundt og viste meg at her, hun sier at huset stod av fjallene her, og det ble tid, og det var skreiende, og man alle disse lujen her, det stender her, huset stod nesten holdt, men det flottet seg bare. Jeg husker, at det ikke bor til i fargen. Og så før jeg lukket som hukte nærmere på at her, husene stod simpelthen oppi av hjørene. Til hjørene var så mye tjukt og malt og eire, at det var kanskje 20 meter ned til klett. Og tog stod alt bare sånn her. Det var bare javna av det her, og ok, nå bygde jeg et hus her, og stoppte kanskje en sokkel, og bygde bare alt opp nesten ved pinnabrennet, bare vier. Og selv vinteren og alt var så tunt, veggene var så tunner, ja, det kunne ikke standa.
Og jeg får huske meg til, hva er hendt hvis just som vinterne kom her til åkken i Førjen, så husker jeg til, jeg må nå ikke hava slukka vinter. Det er visst ikke i, om veteren vi kvørst. Men vi sprangja ned, ned ui, og huset fer kanskje 30 meter inn ui fjall, inn i kletten, så støypa vi det opp. Og hvordan først du hadde, ofte du hadde øysene, og så det kanskje bare røysingen, trauer som treet, og det øysene ekstra sterkt, alt så sterkt. Og tog helt det. Det det som jeg tog seg om ved til, at om du bygger til et andalig hus rett, og Jesus lærte jo øysene om Matteus 6, om 2 hus, han viser og han drar seg med byggeren. Han viser til en som høyrer årene som Jesus lærte oss og gjør det. Lærer av det, setter for å leve sånn her. Setter det i versk, lever etter det. Ikke bare høyrer. Han tar seg, han hørte, men han glemte det, og gjør det ikke etter. Og så kom stormene, og huset til døren til fell, men huset til det viser fell ikke. Og jeg råkner vi også når jeg kanskje god og gjørst det her, da jeg ikke backspeilet. Jeg har vært i jøkken så utrolig nek, og så hendte det at jeg krasjet, jeg fell fra i 6 år, og god røste meg opp etter, og lærte meg ta først av øtlen i og han ble nek strengere ved meg 18 til. Og jeg har ikke opplevd sånn nek ting så gjennom, selv om jeg har det. Lukka som bare i perioden og i lommen, men så det atter etter. Og så det også til at man finner hetta verset her å gjøre, hetta gjerningen her å gjøre, som opptekker med sånn. Men jeg råkner jeg god og gjørst til at jeg tog at jeg skulle være av en særlig slag, kanskje særlig stersker, jeg vet ikke. Men jeg minnes det at jeg bæ og fasta i her 2003, og en sjøen som sa at det var at en mævor kom opp. Han hadde vært deier under hjørnet, så kom han opp, og han røys. Og først hadde han hatten av øyne mannen, men så ble han større, han ble 5-4 så større som men altså, han var en rise. Og jeg skilte, altså, det som samskiftet som jeg har god ta, det som god for å gjøre vi med. Men hver og hvordan, jo, vi er utrolig nekvån og grundigen og inneligen bibellesene i sammen med bøn, daglige, og altså, endalest, altså. Endalest. Så er det hentet. Ikke har vi sagt at det var alt, vi har alt på plass, i behøver ikke. Men det ganger helt ikke ut på det, og det er ikke bare en frøye. Han vet, han vil skole og lært. Han vil skrive doktoreriker om det her, bla bla bla. Og så er det bare så støynt dette lurt på at man tar ikke høre på det. Nei. Jeg er ikke her, og vil ikke være. Jeg er slett ikke interessert av det. Men å være av skola til hele andan, og at han lærte Guds ord, og lukka som gjør det tjekk og hjerte, at hatt og tok han lust etter. Han da kan stå på. Så kan det også være til at som fra løy lust av dette møte, til bare for å være kunngjør vi i mist, men av til god langt har sagt der, kvært og hver du kunne stå på, og kvært du kjenner sannløkene, så er det lukka som at du bare vorst hos landsleie ligger, og du bare solder ting fra. Og det er så sånn egentlig til øyne for at du ikke lurt etter en talere, eller lurt etter, altså jeg kan godt lurt etter kalvinisten, og tar seg her snakka, og ting tar opptykning av, og serverer, akkurat ting som mangler ærestande, men livande tar av middelen. Det er akkurat som god djever til som han kan, av til gaua og ratta her som det vil møtidje, og her som det kan rummast. Men så faktisk ødelen som man lurer etter, så er det ting som nei, at her, jeg er slett ikke annerledes nær, altså. Jeg har mye mening om at her, hun er klett først, og tydelig som man lukkar ørene og tar feber for å bo i, og så kommer man til, ok,
Det vill säga, det kallas att äta fisken och spyta bönen ut. Ja? Och det gör man till en kvar tog. Halleluja. Ja, tiktan Herrens, det var det som skulle läsa i Hebreerbrevet 12, va? Fra vers 6. Eller fra 5. Og tid var glömt anmenningene, som talar vi tikkun som vi bøten, sonur moin, vann vir tu ikkje tiktan Herrens, eller fattelig fått ta i tu vir harsta over evånen. Ikkje fattelig fått ta i Herren harsta det. Og skal det harsta, det skjelta. Atala kraftiga. Ty kvann Herren elskar, tiktar han. Og hufletter kvann hans son, som han teker imot det. Hvis Herren vil tekka det nærre seg, så hufletter han flanger det. Og det ikke tog at det oppleves svarligt, det er for han sier, man har flytja. Men heldur du ut, så fast du fri, og du kommer god nærre. Du gjør du i stand til å leve honom nærre enn du gjør det i åren, og du vil takksammen for det. Det vil si der. Han sier så i vers 6, om tid uthalda tiktan, så fer god vittikon som vi sånnon, til hver soner han og færen ikke tiktar. Hva er det for en soner som en færen ikke tiktar? Ja? Men om tid være utan tikt, som alle er lovtakere ui, så er det tid avekta bøten og ikke sinner. Hvis det er god omgang til tikta det, til å leve åra av som tryggvante, så er det en spørning om du er satt godsbad. Men det er akkurat som at her er, du kan leve ute i forgæren, eller at du er frelster, men du er ikke kommet, du har ikke sunt av, og du har ikke søkt god, du er ikke kommet, det er lukket som trinvust. God kan løye til langer inn. Akkurat som tabernaklet var trøyskifta, men du måst vaskast, og du måst rønsast, og du måst salvast, og du måst, og så hever god okkur for det gjør. Han gjør det ikke bare for stuttløkar. Det er også for, altså hese tingene har også en funksjon, sånn at det er for at du skal virke og Guds rydde, og en kattel, og en tjeneste som god gjør der, ja? Det hongar alltid sammen. Og god ira seg ikke om sine kattlan og sine utvelginga. Ja, halleluja. Så er det Kolossebrev 2 atter. Kolossebrev 2, vers 5 først. Tu tau at jeg være med frastader i kjøtenen, tau er i tjatikken i andanen, og fegnest og skoj tikkara ordan, tikkara at det skile tinkununa, og standfeste av tikkara trygg av Krist. Paulus fegnaist at han var standfaster, støvfaster, og i sånne trygg av Krist. Det vil si, det var ikke slinker av alt sånn. Det vil si at det ber til å være slinkrutur. Og som vi leser her i Kolossebrevet 8:23, Jan, det ber til å være flotter borster. Flotter borster fra hvem gleder på skaperens. Det vil si at en som er flotter borster fra trønne, han er ikke langer utrønne. Og så er han ikke langer tryggvante. Og er han ikke tryggvante langer, ja, så er han da øynafyr. Hvis han ikke er langer tryggvante, så får han ikke løn som tryggvante, selv om han er vantryggvante. Sier du det og lærer du det, så så gjør alt anga mening. Du har løst alt opp. Jeg kan slett ikke gå til hva jeg lærer når Åsas. Og Åsas er jo falsk lærer. Vers 6, Øsne. Kolossebrev 2:6, rautfester og oppbygder i hånden, og støvfester og i trunne, anså til det har vært lærder, fløende iver og i henne vi takkar vøydan. Vi er lærder, og vi er rautfester og oppbygder og støvfester og i trunne, og som jeg begynner å si at det er den samlede doktrinen av den bibelske doktrinen. Altså, alt den samlede bibelske doktrinen om Gud. Hver han er. Hver Jesus er.
Och så måste du ha rätta läro. Du kan inte ha en dundran förkärta läro om trojönterna om för Jesus och allt det här och alluka och stand i sannlagan och vara rocknar som en kristen. Jag har inte vi näkrarna gör som ävnakta trojönterna. Han får foten revna. Och kan be sig vända om. Alltså jag kan förklara honom och jag vill kontakta det inte mindre än 2 eller 3 månader och jag har funnit några grönar och inslå som jag har gjort och sänt dem det här och säger alltså du kan komma vidare med hvis du vill. Vi kunde prata med det här. Men tar det långt och plantar och några möjligheter som lär det här falskt. Och så också okej, tar det bara ut efter att räkna med. Jag vet om du tar kunna förpurra med. Så du, här är det att långt och utgjort och vitande och lärd och rådfäster och grundfäster och allt det här. Att det är väldigt flott. Halleluja. Og vi skulle flå iver og i trunne vi takkar vøytan. Takka god i öllum førena. Det er et viktigt ting. 4 Peter 5:20. Peter 5:20. Men god allrar nåar, som hever kattla okkon til sinne evige dørd ved Kristi Jesus. Etter at tid hava li og stund, han gjer tikkun fullkomnar, grundfeste, styrke og støvefeste tikkun. Han gjer tikkun fullkomnar. Og jeg vet at året kan tøya som full tikknar, eller full bonair, men King James sier perfect. Og det kan brukas til året tøy at oi Kristus vi fullkommen. Og til immun til rattvisene, sier du. At vi uklart hans rattvise, han som var fullkommen, og i Kristi vi fjald, vi Kristi i gode, Kolossebrev 3:2 sier det. Og så det til at som det filippenseren som sier at vi skulle arbeide ut akkurat frelse. Det er alle viktig sier vi skulle arbeide på akkurat frelse. Det er til. Man kan ikke arbeide på sånne frelse. Vi er frelst. Annars er det frelse eller ikke. Men arbeiden ut til at en anti endefødder, du er frelsen her, men du arbeider ut til å si at du ender ikke hoan og sinne og liv, den levende og alt det her, og kuar kjøttet til sånn at du halkast. Det vil si at du får til å leve så fullkommen som du gjørter av nøye vid trygg. Hatt det rett å lære han. Du gjevna meninga sier til fullkomner. Hva det var det, ja. Han gjør det kun fullkomner. Og her det til at bliva til som vekse opp til fulla mennesko, til hans som høtte Kristus. Ja? Og så her var det til at vi var omgående, det var ikke nær til 100%. Ja, men hvis det blir til noe 98, hvor skal du så slå det til tals vi tror i trus? Hvor skal du ikke leve 98? Hvor vil du leve så nok lunta bare? Ja, det er godt nok. Vil du ikke være kjær til høyers? Og i en hus er det mange kjær, som er til høyers, som er til vannhøyers. Og han tåser her om åkkenøtt. Han tåser om øynkvur tøy vil rønsa seg, og være rønsa for alle sine ting, så skal han være kjær til høyers. Og så er det for å være brukter av gode til imist. Og kanskje det hongra øysen sammen vi tog at du lette god tikta det. Men så måste øysen lette god læra det, grunnfesta det, støvfesta det, styrka det. Det er det som vi tog om her i kveld. Så det her, hvor skulle vi være grunnfester? Og støvfester, og lærder, og faster, og avvigelir, og alt det der. Hvor? Er det nøyot? Passar det som Babsander sier at er du frelst? Er du frelst? Ja, så kan du ikke missa det. Ja, så kunne det ikke bare roras til svøvn? Ja, det har vi sett. Da jeg ikke vittne i Fuglafyret, stekket under 30 folk her, og bare vente til at enden narskast og sånt,
så kom onkel här vi ölflaskan en dam under här, en dam under här. Kvar där för då när det var av vi dans. Och men så säger en av dem han var frälst han har alltid finaste läge. Hej druckit några öl och du vet hej östen två damer. Är det två är bestämt en baptist. Jag tar vara nästan. Hur jag kunde veta det? Det hade kunde man bara säga och göra hvis man tror jag så fastläraren till baptisten. Så kunde det inte annat än skoja ut ta frostingen vär. Och så levde man lukas med dubbelliv. Jo, grulja podra och hampelier och allt det där. Det rätta smul rätt och manövrarna in i godshuset men så får man ösn i dans. Ja, men det alltså du kunde inte missa det. Hatta kunde jag aldrig gjort. Jag kan spela vet det. Jag tar alltså avvärjningarna till Peter i apostlet och i allmänna brevet så innan. För det fullt. Låt mig läsa det för dig. Och nu får jag läsa något annat. Sötna Peter 2 fra 20. Altså, jeg leser Guds ord for der. Ikke akkurat som slåneren, eller Victor, eller Calvin, eller andre drumper av skriva. Guds ord. Og i Sötna Peters brev 2 fra 20, tog jeg etter at han var kommet undan dolkingen heimsins, og i jøgnum kunnløygan til Herren og frelsaren Jesus Krist. Altså, dette mennesker som kommet undan dolkingen heimsins, og i jøgnum kunnløygan til. Har du kunnløyga til nekka, så kjenner du til det. The knowledge of. Til at hava tidsi med til kunnløygan, til at øya den kunnløygan, hava oppleva det. Kunnløygan til Herren og frelsaren Jesus Krist. Så du opplever han som frelsere. Tar så atter vera fløkter her ui. Det vil säga dalkingar heimsins. Fløkter her ui, og ivervunner, ivermannair, så at tar vera underlagter, og arsk klarer ikke, tar god løste det fra snær, du bare løste fra alle tingene, og du levde frøyer og Guds anda, og gikk fram, men nu du atterbunden, nu klarar du ikke. Du fotler i gjerne, du fotler i kjøtten. Men jo, så først anket i baptistasalen, men så annars ikke. Du fløkter atter ut av gamla. Og vender du ikke så først du i helvete. Tar så at du vil fløkter her og ivervunder, tar vi søttene enden til tøymen verre enn byrjanen. Hvor var byrjanen? Det var utenfor Guds rike, kjente ikke Jesus, kjente ikke god. Jeg var ikke føtter, jeg var frelster. Så at det er vært tøymen bedre, ikke at haft kjent rattvises veien, så at du tar kjenne, det har kjent rattvises veien. Men det er vært bedre i at det er omgått at du kjent han. Enn etter at du har kjent han, venda fra til høylige bøye tøymen var finnes. Hva var det høylige bøye? Tryggven. Frelsan og fylgja Jesus og leva som han vil og halde ut i trunne. Halde ut i trunne. Geng atna Jesus. Geng i andan. Det er ikke at syndu på nøyna. Det er det ikke. Men det er hent tøymen etter innom sanna åretekjen hunduren vendur til Egnus spudjesun atur, så er det en sluker, han en hundur. Og Sigvin, hva det er en gruser. En frafatt av kristen som hever kjent til veien og hever kjent til, hever kunnløkka til Jesus Krist
akkurat herre og frelsere. Så kjenner han som herre og frelsere. Men vender atter og vil ivervunnen av tog, og innvauder atter i det, så han ikke klarer å røyse seg. Han sier enda vil verre. Og til hent tar man etter en sann ord til noen hundrene vender til Egnus budgetsunne atter, og Sigvin som var tvien til sina veltan i maurene. Vi tar med en ølflaskon, og en dam, jeg frelster. Jeg sier, det var du ikke. Jeg sier jo til han foran, det er du ikke. Du er bestemt av en baptist. Det var han også. Han var ikke glad for å høre det, han var ytterligere med til sånn her, irriteret over ham her. Men før så var jeg i dans, og i forklavere. Jeg legger ikke fingrene i midtelen. Sier folk ikke sannløkene, eller sier de noe. Altså, man skal kytla deg og sier dem det som de vilja, og lette deg halda det vel tilstendet, og det slett ikke gjør. Matteus 6 fra 24. Hette kvui det har tøytning. Etter Jesu egen åren, hvor det har tøytning at man bygger sitt hus, det er så troarløv, så troarløv, rett. At man bygger at man rådfester, grundfester, støvfester og avvigelig, så som vi tar lyst i kvalt. Matteus 6 fra 24. Hvor som helst ut i høyre hesar mine framsagner, og gjer ter, vil lukne han ved en vysan mann som bygde sitt hus av en klett. Han kletteren i Jesus. Og det tjonde til årene han vil tala. Men Jesus kletteren, så han kring 24. Og regnen største og flaunar kom, og vindene blåste, og bardu i møte til huset, og ta fell ikke. Tror at det var grunnt av en klett. Du fell ikke. Det var bygd vel. Og hvort han i høyre hesa mine framsagner, og gjer det ikke, så det ikke bare høyre Guds ord. Det at akta det. Tekka det tilsyn. Og det ikke, vi snakker ikke om gjerningskristendom, men vi snakker om løyve. Og jeg sier akkurat som det gamle og søtte i misjonshusen vi akkurat, begynt ikke endt, du må du vite. Tid som nå byrja her, tid som jeg var gjort av Jesus, hørt evangeliet, og byrja her å genga møte, fylgja Jesus, til må fylgja honom til alt løy ut, annars kommer det ikke mal. Det ble sagt vi akkurat som vi Og så fra løy, så fett fra, og fett fra, og fett fra, til for å genga dans, og genga ølflaskene, og liv i sint. Og til flauta seg inn i gøtsand i kvöld. Oppihilden og underhilden av baptisten. Og at hela hon, sonen Eli, sinner Eli, som spottet av hon. Hvort han og høyre seg fra mine framsakner og gjør det her ikke skal være luknar vi en faverskudd mann som bygde sitt hus av sanden. Og regnet største og flaunar kom og vindene blåste og bardu i møte til huset og ta fell og mykje var fattelig av tog. Etter tvær imskir personer. Vi snakker om her i kveld at vera grundfester, rådfester, grundfester, støvur, avvigeligur, og alle tingene vi tar lyse i kveld, da. Så leser vi om at det ber til at loja skipbrott av trunnet. Og løyde, hva det skipbrott? Hva det til å forlista, vil si, til å færast og heve. Og hva det her av trunn? Tryggven til lukka som til at være ombord, altså å være frelstur, altså hava hørst evangeliet og at det færa siklande, at løya skipbrott av trunnet til at missa alt, til at søpla da bostur, ikke være standande, å være flottur bostur, fra vevnglede bådskaperins. Og løyd og skipbrott, så stod vel til øynene, for du får hikk, han ombord her, ja, han men løyd han skipbrott, så
så færa der og siglande av utgjørder, av fyrir røygeier og ildvever og skipefest, og tar loja skipbrot, så færast tar øysene. Det vil si at tar missa alt. Og vi leser her i 4 Timotheus fra 18, kapittel 8, 18, 4 Timotheus 8, 18. Hesa anlegging lydde jeg ter til, sonur min Timotheus, etter profetionen som avur færu at at du vid tøym måttest krutja gaua kruksfarslu. Krutjana gaua kruksfarslu. War, a good warfare. Og at du heldur fast vid trygg, det vil si trunna. At du heldur fast vid trunna, heldur fast vid trygg, og gaua samvisko. Trygg og gaua samvisko. Hva tryggven? Ja, det rett av læran. Hva så gaua samviska? Hvordan kan du hava gaua samvisko? Det vi halda kleine røyn. Vi liva daglig i ljósen. Liva daglig vi og tja og inni tja Jesus. Hava stått og oppgjer vi han. Du får ikke sång utan alt røynt og vaska og alt i ordan. Du vars til gaua samvisko i andan og fyrir gode. Her ikke utstandande. Her ikke som anden minner de å. Hvis anden ikke minner de å nekka, så samviskan så deg. Så du brenner mest av samviskan. Så du gynner ikke møte inntil samviskan, inntil du slett ikke hører nekka fra samviskan. Og god brukar oss nekka samvisko. Og at du heldur fast vid trygg og gaua samvisku, så han tåser om at her i motsetning til å løya skipbrot av trunne. Altså, hvis du ikke skal løya skipbrot av trunne, så må du standa fast i trunne. Ikke bare til at vite og halda fast vid kjenna og jo at det så, og du stender at du falske i møte, men du skal også gaua samvisku. Det må ikke være så, hvis du vil spurt om hatt og hatt, altså rådna du og du sikker i ødlun, og at her rett han kan sia. Eller at du ikke kan bya gods lukka som fra hjertan, men til sjå. Du at egentlig du en person her, men så i Guds rujtjes høpe, så alt bare patitje. Det alt bare falt, det alt bare skæl. Du dår at det er bare last. Men det ikke for du først i jøggen. Hva du så? En klauner. En klauner! Gjefst nu vi en klauner. Bliv en ordentligur. Og gaua samvisko. Som sommer hava lagt borstur vi vujjande trygg. Så at vi vujjande at liva i trunni og liva vi gode, tar hava lagt at her borstur av samvisko. Hava gaua samvisko fyrir gode og mannen om at ting og alt det her er ikke farligt. Og så ryggvast alt opp. Og så bara av fjall av misgjer rundt omdør. Og det vekser bare, og det blir bare hver det tar og bare. Og det har lagt bare til borstur her og gav samvisko. Her var det så trygg veldur, nå det alt falskt. Som sommer har lagt borstur vi vujjande trygg, det har lagt til borstur at her og gav samvisko vi vujjande trygg. Det vil si at trygg og gav samvisko må være saman. Det vil si at være rattvurstgjørder av nøye vi trygg, hvordan du blir til Guds baden, men så lever du rattvurst, du rattvurstgjørder, du lever høylagt, du halvgauer, du lever som det som du gjørder til, av oppe båre. Av Guds nøye faktisk lotus ned, men du lever som av Guds baden, og i det daglige. Så man det svipsar akkurat, det er ikke her vi sagt at jeg vet og alt immun til hvordan det etnast. Og det er ikke så at etnast et eller annet at du, så er det bare
du vet, selv om du vil komme inn at så slipper du ikke. Nei, det er slett ikke så snart, det er ikke gode. Men det er til at du til øyne hver at du rettar opp at du. Det er som at her, jeg snakker vi menn som rauersmenn og bare kaprar på at de tar få seg alltid et at huset her det er som man sikter ved en bistro, at her til her stavneren så halte jeg her, nå fer jeg det sted, og jeg styrer og du vet, det vil si at kommer onker alt og vi fer av kø, så er det innatre her, men det er også det som at så som det var fyrt hadde det skilt. Det var norskjøtene, og at her tar visste vi skulle her, og vi skulle halte noen løsninger her, hesmene, og til Araka Skjeistjøtene her, og norskjøtene her, nå fer vi Siglande, og for halte av disse kausen her, så kommer vi til Grønlands. Om 14 dager, fra Norge eller et eller annet. Så her var det skilt i gamle døvene. Vi må halda trygg og gåa samvisko. Som sommer har lagt bort, vi vujjande til, altså Paulus skriver at her til Timotheus, at det stendig nyttja testamentet der, og du har angan til hugsa om det. Du babsa lort enn den fattlærende klautet dørst. Og her var leie skipbrott. Kvoi? Tog at tar løtt og ikke ui om samvinskanken er. Tar takt og samvinskan borstur, og hadde bæra sina lære, vidt lære, men det var støynt et. Du er lengst siden med samband med god, du har ikke hørt et år fra den, ganske 20 år. Så sånn at du vet at god taler til meg, ja? Hadde vanten. Og til at jeg sitter her og sier til for at jeg har hjertemassasje, hjertestød, til for at du skal vakna til lufs. Det er ikke for at nyrgjøre nekran. Ikke at det skal brøyta det, men jeg må sige sannløkken så som man er. Sige sannløkken så som man er. Og en maver som kjente, jeg snakket, han var oppvaksen til brøren og Kallbakk. Tar sjøt her, og han hørte det alt sitt liv, tar sjøt her, og til bibeltømmer, det var bare en terspan. Av torra lærer, men så var han era løyer, og finne luft liksom, og finne liv ut av høyla, og han ville omgang i atlet her. Det var bare terspan, men det plumut brøralæren, altså plumut, som plummeferdig ut, og det ikke plum ut, og det bare, altså, åsas, det er bare åsas og utvelging, altså, det lærerne som tar hava, som ikke hava, og du vet, ja, det skal være sannhet, det må være sannhet, så det slett ikke sannhet. Altså, så det enda en falsklære, som tar tvøyhalde til at tar mors hava forkjert, men det er forkjert. Altså, det var altså vitterlig forkjert. Det var til å løye skipbrott av trunnet. Skipbrott? Ja, hva er det? Nå tar forlistun, og tar faurestun nått. Inn i danssalen i Foglavirren. Et la gøtt sante. Her var leie skipbrott av tøymen Hymeneus og Alexander, som jeg har givet opp til Satan, at har med å lære ikke et godspotta. Åpenberingen 3:1-4. Sars du?
Hever man steg så langt ut læren her Åsas, øyne frelster, øverfrelster, og det bare til, og det er du oppgatt vi, og medan du dølmer samviskene, og lever sint, og er aurøyliger, og aurattviser, og alt dette her. Og egentlig dørst du bare, men alt bare kører bare som man lærer i høtten, men det er ikke lov i hjertan. Det er andliga saunaur, andliga ikke utslag i hjertan. Det er bare fløt linje, det var lengst enn det, du var ikke auto. Guds andi vidjen fra der, men lukka som Samson, så var du ikke auto. At han vanda som støva. Men heldur du fast vid trunna, rætta lære, så skal det også være rett lære. Som samsværer vi Guds ord alla veien jøknen. Vintræ i grøynaner. At du er du livande? Så måste du være livande. Og så gjør det. Ja. Åpenberingen tror fra 8. Og engelen tja kyrkjen i Sardis skriva, hese ting sier han og hever hinnar skjei andar gods, og hinnar skjei stjøtnur, void verktøyne, at du hever navn av at du livist. Hever navn av at du livist, men erst deir. Det tror ikke menner som sa du kaldbakk i forsen, jappa. Bæra sin egen lærer, vita var, nei, vi hava rett, hinner hava ikke rett, nei. Og alt køyrer bare som en motorikker, alt køyrer bare, du vet, det er ingen frihet, anden er omkant vi, og kanskje ikke gjørsten i heldur, men det er bare i høtten, så er det støyndeit. Så opplevde det nemlig i Kaldbakk, i 2016, da jeg gikk vi i Bibelen her, at her var, jeg gikk ikke i bygdene, så stod det 3 bøtten her, de sykla, og jeg pratet av disse bøttene, så var det biler, hvor han en rævlig ytler med hvor han kommer ut. Og han har ruttlet her, Bibelen var i en plastikpåse, han har ruttlet det, og rettet meg det, hetta vil jeg ikke hava. Hetta han stod for atter, det var et eller annet så rævligt, før han atter i bilen. Jeg fant så det hvor han var. Fra øynene som kjente til denne mannen, at han var sonur øyne av sånne her eldstebrødene i baptistasalen. Altså han var største satanister i bygdene. Hvordan honget det sammen? Det tror jeg man har vært tvinget i jøknen. Deia religion, alt sitt liv, og du bare være håndheva vi neva og høttan og tullukt, men det er omgant vi liv i. Og så er han sikkert vært av Sarepta og ditt og datten, og tidsen i jøknen til tersleia konfirmering. Nu må han altså frelsast, og så er anker her kommer snakka, sporten er nekka spurning, jeg tror du er, så er du frelst nu, men er frelst du? Så opplever han bare at det her, at det verre nekka koster, at det støyn hamrande dett, og det er hva det er. Og så vendes hjersta, fullstendig med man får heta det stein fire. Hatta som henter, vi deg i kristendommen. Her der egentlig hava li kipbrot. Tar hava li kipbrot, tar hava lengst enn djevner hoks om samviskuna. Og det har vi hørt også fra en mann som stålig på at han gikk inn til en handelsmann, babsa handelsmann, her aloi, her det store økjen her. Og nei, altså, pengar tar vært skittner allikevel. Det vasker han sånne hender av, og han vendte seg bare rundt,
och han så var han så virkade han för god sålasnär och det var åt och så kom han att till pengarna och det var skit jag lycka väl. Du gör det inte som det bara var skit. Det vill säga att om det inte var så röjligt och allt så ordan och så rent och rätt som han kunde göra det eller inte det var lika mycket. Det var bara det. Det blev en gång bättre. Så blir man oröjlig. Och så var det så kallat det här för Euratusens mammon, ja, men till mammon är så själv som du vet. Men vi då jag vara så röjlig som vi kunde och i ödlen några virskiften och ha röjna samvisko. Och här var det tog börja snacka om att vi råsmannen här var det alltså så att det ting som vill jag alltså inte cykler alltså hvis du ikke skal fære av kaos eller skal færast ut i havet så måste du passa på att du måste være øyelig verken orverken og det og sykler at det kaos og skipet må ikke færast. Du måste ikke løye skipbrott. Og det nemlig at vi har halda fast om trunna. Vita alt hvordan det er, men øysene uten levna i at liva samsværande. Så det ikke bare tryggven og læran, men vi liva slett ikke etter det nere. Så vi egentlig lære til at er du annet kommet her til at du har tro, altså. Og jo, jeg tok an støv her var det frelster, altså. Og jeg fører kære, og nu är mött nu man färd att mötas hemma vi bröderna chamar men du känner inte god långt. Och samviskan till bara ja vad samviska för näka. Så är det rätt stat vittar. Och så det kan gott vara att jag säger till att det släck räkar till. Ja så är rätt stat vittar. Och är säker ut at det nekve brødre, men her det rettstat. Det er gode mentor, og jeg tykker det er falskt lærer, og høyast alt, at var var det kun. Hvordan han gjør det, vet jeg ikke. Men jeg var bare for min part, jeg kan ikke stand og trykve og valsikne og prætika falskt lærer. Guds år at ljøsa godt om mine. Det er det som vi leser her, og som vi trykker vi holder fast ved, og vi lever etter, og prætika øren. Du måst holde fast ved trunna, og holde av fram med trunna, og være støvfaster, og ikke være vigar og borster. Du måst. Personlig du. Og det er du arbeid av, ikke pastoren tjatar. Møgnjøten tek seg ikke av der fyrir det er mellom te og god. Møgnjøten er bare her til, for jeg hjelper der. Og jeg sitter bare her utkvald bare for jeg hjelper der. Og det er i føre for til jeg god vil lært meg. Og stålet du ikke på meg så tomt til. Du er ikke velkommen bare til at færre vi er, færre så lurt at noen som du ståler på. Jeg var bare til at anker ståler på meg. Og jeg ståler så på meg. At det som jeg sier her er avløytende og satt og rett. Du sitter her og bruker ikke av en annen tøyme her i kveld, sånn kveld. Jeg kunne ikke gjøre andre ting. Jeg kunne ikke til fotball. Det er finale mellom at det er Argentina og hvert Frankrike eller et eller annet. Det sier man hva til derfra. Jeg kunne ikke lagt min i for vi hamsmaster i år. Mot hjertet for hver ikke opp eller nye, det avvarsker meg slett ikke. Og så det har vi det godt vi. Så har det vært. Det var navn av at du lever, men er steier. Øydes for å leve, men er steier. Vær arvverken, og styrk de tingene som er etter. Det som er etter, det vil si, det var nekk fattelig fra borster, fra vika borster fra gledebåskaperen. Og som er at dodja.
Vi orðvætjen og styrkta i tingene som etter, som med dodja. Det som med dodja, det nastan dett. Og styrker han det ikke, så dør det. Det ikke til at det dodja likamlige. Det til at det dodja andalige. Det har ikke funnet versen til at det fullkommen framme for gode. Minst tog til hvordan du har tidlig imot og hørst, og halt fast. Halt fast, vi snakker om å halda fast og være støvfast og sånt. Og vende om. Han sier vi tryggvande folk som omvendt at de skal vende om og halda fast og komme atter. Og de at dodja. Og han sier vi pastoren han skal styrke det som etter. Det altså Guds årtaler. Men det ikke hvordan tykker lærere. Charles Stanley og falslærere spudde opp for det. John MacArthur og Pied Piper og hva annet bras var det. Alt det her, den lenka strøypan her. Hatt det fyrer som ikke støller på. Om du ikke fært av veka vil komme av til som tjauver, og du skal ikke vite hva en tøyma jeg vil komme iver til. Så kommer han av til en tøyma som du ikke var av. Han teker det av baule, som en tjauver. Guds avværing. Gjerninger apostlene 14:22. Og støvfestu salnar til lærersvønnen, og formena og tøyr, at halda fram og i trunne. Halda fram og i trunne. Har vi ikke hørt til omkring ærestane? Kolossebrev i 23, og ærestane i østen her i kvöld. Halda fram. Være sterkur, ikke vika spurst og sånt. Støvfestu salnar til lærersvønnen, og formena og tøyr til at anminna vi alvara og kraft og det som salta. Formena og tøyr at halda fram og i trunne. Det er ikke bare nok bare å være byrja over. Begynt ikke ent, du må du vite. Så jeg lukker mye hva du kallar det. Eller hva du sier de har lært. Og lærer han til tikkun. Du kan lære Bibelen. Det var ingen ombering for Guds åsjøen at hatta lært vet ikke. Hatta var ikke lært. Og hever onkel lært til for kjærst, og du var en skøyver, og du li skipbrott, og hadde vel til standa. Så var det lagt rokningen var lagt vid føttene av hånden og tøymen som hadde lært til for kjærst. Det var en stor rokning, tja mongen, gamlen, babsaprettigmannen i fyrjun. Det var en stor rokning. Formena og tøyr at halda fram og i trunne, og at vi må gjøgt mykla trangslo geng inn i kongadømme Guds. Det en trang til en krosser å bæra, til ikke en danser av rausum. Og han sagt hva Kenneth Hagin spør opp for der. Søytna Korint 13:5. Søytna Korint 13:5. Kanne til kun sjálvar, hvert tid vere ui trunne. Røyne til kun sjálvar. Kjenner det ikke at til kun sjálvun, hos ui Jesus Kristus ui tikkun, utan så tid vere atturrekingar. Kjenner det ikke at til kun sjálvun, hos Jesus Kristus ui tikkun, utan så tid vere atturrekingar, reprobate, vrekair. Atturrekingar, vrekvøra, vrekbærer, at det vera vrekair. Hvis Jesus Kristus ikke er ui okkur, så vera vi vrekair. Om einhver ikke hever anda Krist, ta høyre han ikke hon til, ta han ikke en av hansara. God må byggva ut her. Nu, ikke for 20 år siden, eller for 20 år siden, eller for 2 år siden, og det, nu.
Rom 8, 9. Men tid ikke i kjøten, men i andan. Så verre er Guds ande bor ut ikon. Men onkur hever ikke anda Krists, så han ikke øyne av hans herre. Hvis du ikke hever anda Krists byggvand ut der, så det ikke øyne av hans herre. Så det ikke øyne av hans herre. Og hele anden en personer, og en elskelig personer, som tjåkon. Han tredje personer i trøyøyntene, og han talar, og han svarbærer, og vi må ikke svare, gjør ikke Guds anda sorglesa vidt. Og i Efesus 4, 29, gjør ikke Guds heilige anda sorg. Ja. Efesus 4, 30. Og gjør ikke Guds heilige anda sorg, som tid innsigler vi til endeløsninger dagen. Og ja, vi innsigler til endeløsninger dagen, men at innsigle lukka som at du skriver et brev, og hette sånn skal det være, og så går det et innsigle av. Men det innsigle kan brøtast. Selv om at det er innsikla og at det øyre gøymast til endeløsninger dagen, men lyd og skipbrot av trunne og vikar borstur og avnokter Jesus og ført atter til det gamle syndaløyve, så du brått i innsikle. Så det ber ikke til bare at det stender her. Og at her stender her, men så sagt det ikke annet. Så er du ja, hva skal man sige? Jeg vil fafrøver og avviser. Man skal takke alt Guds ord samla sammen. Det det som det å stande i trunn. Tog at han tryggven vi skulle stande og i tilskje okkara mannhøytslæra. Det som okkara lærere har lært nå i 200 år, eller kvetas i 500 år, eller nødjanhundre år, tar man lukka mykje. Nei, hva sier god? Hva lærer Nødja testamentet? Det han lærer du skal lære det, og det imot til om du stender i henne, om du erst i vrøver, erst sannur. Hatt det røyt av de tingene jeg sier, og som jeg måtte innsutja. At jeg skulle meta meg ved Guds ord, og ikke ved nekka anna. Ankan mann eller nekka som helst, ikke hitja på nekka utan bare Guds ord, og tar som jeg suttje jo nesten som Paulus du vet, og akkurat tog. Ok, lurta til sånn her. David Wilkerson, Leonard Ravenhill, Paul Washer, så har vi nevnt trutjar. Gjer ikke Guds heilige anda sorg, som det innsikler vi til endeløsninger dagen. Og hva så hvis innsikler brått, ja, men så måste så det akkurat som det stender i Jakobsbrevet 5, at det var færen bort fra sandløkene, ta skal en annen brev fære og få en innatter. Og ta var en fjeld av synden, fjaldar, og han bjerger en sal fra deia. Han sa sal. Og fjelleren av fjeld av synden, ta ikke man innatter, sagt du. Men her ute har han ikke kommet til himmel, så lykka vel. Sagt du, at det er alt meningsløst. Fullstendig meningsløst. Så kanst du leva øyla penthøyd er til fargen, men nei, nu færa vi det, så her, og jeg var her før, vi færa her tverr om år, vi er velhavande i det, altså rattliga, og nu færa vi det her, og ta i her, og så hytje nekka føringur her, kom ikke annar føringur her, vi som flikkvarnen, hesefer, vi er her bønt, og onkel danskar, onkel norrmenn her, men nu, ja, barren her, nu færa litt her, litt vost, og sus og dus ut hver viker. Ongen ser. Så. Som onkel har sagt, I got your number. Jeg synes ikke hvor du erst, hvis jeg hatt det hvor du erst. Og det har man om, til tog verre. Tog verre har man om at det her. Og jeg har hørt også nu, omkring tryggvande mann som jeg løyde jo av,
at han skulle utanlanda vid 2 øren tryggvande mannen. Og tar med der skjøt i flikkvaren, så börjar hinebøyer å bliva som avskikkelig dranger for å snakke om hva de skulle gjøre, men det var vekk, altså. De skulle slå seg leiser og drekke, og ditten og datt, færre her, og færre her, og færre her, som det slett ikke hadde gjort hjemme. Det hadde vært alle tryggvande, men virkner i møgnjøten i fergen. Og han som hørte det, han sier bare at hatta kan ikke. Den samme her som utanlanda som i fergen, at det som for god, og ikke for mannen. Og henne finner bare som vatan vøtt framan av. Hvordan vi her? Han som du erst, det lateraskaper? Det bare for at, ja. Og typisk det folk som så gjør seg så iver. Det står litt slett på. Hvis du ikke kan suttje surer og tviten ut over kvart, eller tinktur, hvis du ikke suttje alle mimer av der lukka som tar i suttje det, hvis de alltid suttje så skjell, så står det slett på at. Jeg kjenner at jeg er her, det er til å gjøre det her, og det en grunn for det, til man krekker var akkurst. Man krekker var akkurst. Og så er du sannur, ja, så du sannur. Så gonger du mer vi du så glad, så kan jeg spørre, hvor du glad i det, så det. Så har du denne grunn til å ta og ta hente, og så skiljer jeg til. Men så neste vik så det ikke mer alvorlig. For jeg spørre, jeg vet, ja, men sånn løy bare. Det altså, takk det som det sånn det bare. Så det 4 Timotheus 4:8. Ja, 4 Timotheus 4:8. Men anden, sa du, jeg får opp tullja, i søngen til 4 natt, og alt det her begynner jeg å komme opp, og men så vente jeg meg at jeg lette meg bare. Jeg visste det, at det var noe som kjente av meg, at det var noe som god arbeid i meg, noe som skulle ta som. Men så sier andre vi meg fer opp og skriver at han gjør det, annars kan det blå vekk. Så jeg kom opp her kl. 4 natt og skriver jeg til her, 9. Så skriver jeg sin til morgen da jeg vakner opp. 4 Timotheus 4:8, men anden talar tøyelige. At oi hinn 17 og tøyen skulle sommer færa borstur fra trunne. Depart from the faith. Og det den kristna tryggven. Og først du borstur fra trunne, så hever du steg oi trunne. Det tar ikke skilja. Først du borstur herfra, så måste du ha vært her først. Og hva snakker vi om når jeg stand i trunne, å være i trunne? Trunne av hva? Jesus. Og for å borstur fra, ja, man sa at det er ikke rattryggvande, det er steg rett, men det er frafall. For å borstur, det vil si at også hette verset er frafall. Og så er det nok det hita. Det er så det falslærere. Det skulle det altså vite fra meg. Og djeva gætur etter tølande i andun og doktrinen av djævelen. Her er det skriva katolikkar og anna. Sær du. Da jeg tåser, så verje sannløkan, verje han for sannløkans skilt. Hele anden sannløkans ande. Så da jeg sier at her er det sanna og det hele er det ratta, så er det egentlig hele andan er avmarskt å si heter han, heter det sanna. Men som jeg har sagt før i kveld, at det kan kunne være fravik, onkel til fravik, og du kan lukka være sånn endeføtter, det er ikke det som jeg sier. Men falsklære er falsklære. Man skal kallas det.
og doktrinen av djevelen, der skulle altså færa bort fra trunne. Og djeva gater etter tøland i andre lærder av et land, og doktrinen av djevelen, lærder altså doktrinen av djevelen. Talande ligner i hykle, og her var sånne samvisko brennemersta ved en høytun jatne. Samviskan atter her. Det var li skipbrot av trunne, og her var ikke helt fast ved samvisko. Røyna samvisko. Det blekka røyna samvisko vekk. Og bare snakk om trygg. Og lære doktrin, okra lære. Men det som kommer fram ut er at det fullt av tog at pastorer har livet, har hårdast vi sekretæren og alt mulig, og i æravis. Det er akkurat som alt grumset kommer fram, og det kommer fram, og det er så årsak av falsklære. Tog at du gjever rom, du legger låka, du gjever rom for deg, du falsklære gjever rom for deg, men det er falskt. Falskt er falskt. Talande ligner i hykle, og her var sånne samvisko brennemersta ved en høytun jatne. Samviskan er brennemerst. Tar misgjer, tar synda løyver, egentlig setta mersk av samviskuna. Men hon er brennemerst, øysten på tammatan trygg vi er at tar høyr ikke langer, samviskan kjat de sier ikke langer, nekka. Det er akkurat som tja Philetus, Hymenaeus og Alexander, tror jeg at li skipbrot av trunni, ja? Tog tar helt ikke fast vid trygg og gav samvisko. Bæra læro, deia, så blir det dett. Og det er ting som jeg har tås om før, at læran må jaunviast vid Guds løyve. Det læran er egentlig ramma og sier okkur ting om og et avvis, så det er ikke bare en læra. Det er ikke bare en teori. Ein hver teori setter ord av noen ting som skulle være så, og livast ut, og være en verløyde tjad der. Annars er du bare lært teori. Du kanst egentlig doa alt, og hava rødt og teoriene, men omkant hava prøvd ingen av. Det er ikke nekv. Og altså, i mot Guds rydde så er det at du må kjenne til, ikke bare vite om, men kjenne til. Og vi har sett her i kveld at det blir til å kjenne til Herren og Frelseren Jesus Krist. Og jeg var kjent ved rettvises, det vil si, ved inni av veien, ikke veien. Men vi er ferdig av veien og ferdig atter til det gamle løyve, og det er sånn enda vil verre, det er det bedre til noen det er kjent veien. Hatt er rettelig grøy tale. Brennemest av en høyden hjelten, ja. Som forbjøa giftast, dette er altså katolikkane, forbjøa giftast og bjøa folk at halda seg fra mætun, som god er skapt av å være tikknare møte vi takkar vøytan, av tøymen i tryggva og kjenna sannløygan. Tryggva og kjenna sannløygan. Til lærarna. Så egentlig, for å takke sammen om læran, og at her, det var øyla viktig å kjenne til, at her var det fundamentet rett, men det er ikke bare for fundamentet skilt. Men det er for at du skal stande her. Stande av deg. Og det skal være rådfest. Men hvordan skal du stande av deg? Avvigelier. Det vil si at da stormene kom, så er det avvigelier. Men som jeg har nevnt og kommet fram her i kveld, at du måste ikke løye skipbrot av trunnet. Du måste vara livande. Og hesa lærarna er ikke bare, du vet, bare for jeg doa der skilt, ikke doa der bare for jeg doa der, men for jeg kunne liva der, for jeg kunne øya der, kjenne der. Så hette det løyve du øy lot og kjenne til. Nei er det frelster vi trygg. Nei er det frelster vi trygg, og ikke av verskon.
Efesus 2. Efesus 2, fra 8. «Tog av nøye det frelster, vi trygg. Og til ikke avtekken sjølven, til gava Guds.» Hette Guds som vi ganger inn, hvordan vi tenker møte det. Til gava Guds, til nøye, til oppebåret, til Guds gava, og til vi trygg, til bare vi har og tenker møte, og trygg var det at vi at sier ja til Jesus, fullgjørende verk, sier ja til Jesus, at nu han tøyn, men så opplever du den brøytingene, og frukten av det, ta det virkelig henter, ja? Men så sier han, ikke av verskun, ikke av gjerningen, ikke av verskun, for at ikke nekker skulle rausa seg. Andre kan rausa seg, det ikke av verskun. Men så sier han, til at vi handversk, hansara, skapter og i Kristi Jesus til gavversk. Her kommer det gavverskene. Det vil si, vi skapt, hvordan vi skapt? Av nøye, til hvordan Gud gav Jesus og frelsene. Vi tenker møte vi trygg, og til gjerninger spiller ikke noen løglod ut høy, vi leter noe i Jesu Kristi rettvis av nøye vi trygg. Hans fullgjørende versk blir okkere. Vi får tilskrive hans rettvis, som Romerbrevet 3:4-5 tosar om. Ikke av versken vi ikke noen skulle rausa seg, men så kommer gjerningene. Det videre handversk hans skapte i Kristi Jesus til gavversk. Så tar vi Guds på, ta vi skapt, ta kommer til gavversen i 18 år, som god til framan undan skipa 4, vi skulle genge ut hjemme, så det noe som vi genge ut, det kommer bare, ut til daglige løven, så det ligger noe som vi fødselen her sjokken, hva god vil vi skulle gjøre. Så mer det til at jeg får jeg til her, så kan sitte her og prætika for det. Det ikke lagt. Det rettelig krevjende. Ta jeg veit at ta kviler av meg, og jeg har ikke ordentlig fri av meg, og skal gjøre det nå, eller skal bya sånn mer, så knapt så det noe sånn, nå det. La sånne og kvilte meg, og rønde jeg sovna, jeg svevde som 6 minutter, og han vakna etter, og ta var det, for nå, gjer, for nå tåsa. Men det det her som jeg sier, at man gjør det som man kan, det som man blir kallet til, uttjenest og fire gode. Og så løs Guds lov livende ut der, og fløyer tjøkkenen til. Det alltid sånn at Guds lov kommer ut tjøkkenen noen. Sagt du, det ikke sånn at sagt du, det har vi dett til at det renner ikke fra, men det renner til, men det sirkulerer bare. Jeg vet at nå omsorgen vi har brøydast her fer vi har kommet lov i det her, men det var dette, her renner ikke fra. Det er bare fordampa og for nye omkring kjelter undergjerder, men det var dette det ikke renner fra. Men renner vatten til og fra, så livande, så livande vatten. Og Jesus tåser om det i Johannes 4:6, kapitel 4 og kapitel 6, om livande vatten. Til hele andans liv som en kjeld og jakken som vettler opp til evet liv til okkar egna. Men i Johannes 6 tåser han om at vi skulle få hele andan, han skulle være han skulle være i okkara budger skulle flua eier av livande vatten. Hetta taler han med hele andan som de skulle få som tro av han. Jesus, du vet, hele andan var ikke en given vid til at Jesus ikke var durmetter. Ta Jesus og ble durmetter for opp, så sendte han hele andan, 48 fjærsins, og vi fikk hele andan her av Gudsson, og vi var innsiklet i hånden til vi var frelst, men atter her det sånn at du kanst vassa langer, akkurat som Esekiel sa, han kunne vassa langer, så kom han langer til vatten ble gibri, inntil det var et vatten han kunne svimme i. Og det lyser det samme. Det lyser til at du kan fære langer, inntil du svimer i Guds vattne, og kjenner til at det er Guds kraft, Guds lov. Ja? Så det det som jeg vil gjøre der, har jeg bedt om at signe øyne som lurte, kvant han øyne som lurte til i kjøkkenen, og som mener at vi alvare, at han vil genga fram og bygge, vi han viser bygge med hvor som vi bygger sitt antallet troarhus rett,
høyre til det år og akta det, og være en læresvøyner og hitjen og viser, være grunnfester, rådfester og standfester og avvigelig, altså alle årene vi har hørt i kveld. Beit om. Begge menn og koner, altså ungan og som eldre, alle som har lyst til herre, at de som lever så tror løy for tunn i asjon, at de må få kraft og nøye, og også tiktan og rattløying fra det her, og sånn at du løy det her langer inn, og til at røygar og gibre løyv og meire og større vatten, så bare vasse ut allan ved og kunne svimme ut i herre, og leva her, og så ut i røyga løyvnen, her som øyner renner ut, Herre Jesus, og i andans løyve. Og sånn at de begge kjenner lærerne, bibelske lærerne, ikke det som mener at de har lært deg, men hva sier nå Guds ord? Til mån til det vi skulle standa og være dømt etter. Herre Jesus, så sikna øynekvann og i Jesu navn. Amen.